Nå planter kvinna i verda et tre. På kne, liksom en som ber ligge, blant restene etter de mange som stormen har brutt ned. På ny må hun prøve, om en gang et forvekse seg stort i fred. Hun åpner molla og reier et rom for røtene, fine som hår, så de kan få feste og finne ned dit livsens drømmer går. Plante et tre er å bygge en veg fram gjennom mange år. En drøm om det fullvokste treet står som en kvelving. Hjert av blomer og løv, over kvinner som klapper så fast og vart. Målt inn til røte og vonfullt til hver knytt som skal breste snart. Da dirrer treet, og handa som helder, og grunnen der det er fest. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Skale kring kjerna av mørker i djupet som brest. Hun set de utspilte hender mot molda, som ville hun tvinge til ro den trugende dirring. Å jord, vær still. Å jord, vær still. Vær still, så mitt tre får gro. Vær still, vær still, så mitt tre får gro. Vær still, så mitt tre får gro. Nå planter kvinna. Nå planter kvinna i verda et tre.